Vi følger de samme rutinene hver dag innledningsvis for å få en god start på dagen. Det de samme rutinene, så vi vet at vi har alt klart. Og hadde akkurat ført meg inn i systemet vårt for å vise hvem det var som var på jobb, hvilke kjøretøy vi bruker, hvilke utstyr vi har med. Og så hørte jeg at det smalt noe inn i helvete, for å si akkurat sånn som det var. Men så kom meldingene på radioen ganske kjapt om at her har skjedd noe ganske alvorlig i sentrum. Så jeg bare grabba tak i sekken og spurte ned trappa ut i bilen. Og den står i bakgården bare kort vei fra, så jeg var borte i regjeringskvartalet bare få minutter etter at det smalt. Det var en slagmark som var verre enn noen ting av det jeg har sett tidligere. Det var nesten som en krigsfilm fra et annet land. Og så folk som gikk rundt i sjokk, folk som blødde og døde personer, folk som lå nede skadd. Vi hørte rop om hjelp oppe i høyblokka, blant annet, men også i andre av bygningene der. Så det var veldig spesiell stemning. Hørte alarmklokker, grårøyken lå nedover bygningene fordi at det var faktisk støv i området enda fra eksplosjonen. Så veldig, veldig spesielt. Å sette seg ned og se litt i taket og reflektere, det fikk jeg gjort først ganske lang tid etterpå. Men det veldig spesielt fordi at du skal konsentrere om andre ting, prøve å komme inn i den normale hverdagen igjen. På hjemmebane så var det der allerede. Så når min kone begynte å snakke om at vi skulle skifte gardiner og male huset, så var ikke jeg helt på det sporet. Så hun sa jo det mer enn en gang at du hører ikke etter en gang, du. Nei, det stemmer det, så jeg gjør ikke det. Så det noe av den biten man litt inne i etterpå, da. For det klart at det døde 8 stykker der. Det var 280 som ble skadd. Det tenker jeg at det viktig å sjekke seg selv også, til tillegg til at andre gjør det. Kunne noe vært gjort annerledes? Jeg hadde 2 små pressebriefer nede med journalistene underveis den 22.7. Og fikk jo veldig kjapt spørsmål om hvem som hadde stått bak. Om det kunne være islamsk terror, og hvem det kunne være. Og sier jo da selvfølgelig det at for oss, der og da, så spiller ikke det noen rolle. Vi skal ta de gjerningspersonene som har utført det, og vi må håndtere de skadde. Og for oss betyr ikke noe hvem som har gjort det der og da, men at vi må være mest mulig effektive. Men jeg merket jo det på samfunnet, at innledningsvis så trodde man at det var terror fra organisasjoner som ble blitt kjent med i ettertid. Og det viste seg at det ikke holdt stikk. Og av flere opplevelser rundt det, med det som vi ofte kaller nye landsmenn, som har kommet bort og snakket, vi har vært veldig takknemlige for at det ikke var noen av deres som de sa det. For det mener alle at vi har skapt et annet samfunn. Nå vet jeg ikke hvordan det ville blitt taklet, men det ble i hvert fall taklet veldig bra, synes jeg, det som skjedde i dagene etter 22.7., også påfølgende måneder og år. Jeg husker en episode fra en som jobber i et departement. De måtte flytte ut av lokalene sine, for det var ødelagt. Og skulle flytte til en annen del av byen, og skulle frakte seg selv pluss en del dokumenter. Og så ringer jeg på taxi og fikk en sjåfør fra lenger sør, for å si det sånn. Og da han skulle gjøre opp for turen, så sier sjåføren at nei, jeg så glad for at det ikke var noen med muslimsk bakgrunn, at dette her, det gratis. Vær så god. Og det sier noe om den lettelsen som var også hos disse grupperingene, for å si det sånn.